Frøken Finkel. Høyst ærede, frøken Finkel. Ja, så kjenner du meg? Ja da. Jeg grosserer konsul Børbærsson junior. Per år. Latt se dere. Velkommen i butikken, frøken Finkel. Hei, de er en riktig god gjønsebe her, Børbærsson. Vi har. Og det er sånn spesiell god sort, den her. Se på den Nidaros-seben til hverdag og fest. Nidaros-seben er best. Se på den kvaliteten. Dom-kvalitet. Hva koster i den da? Skal man se. Det blir efter mine kalkulikasjoner. Kroner 0,44 per brutto minus tara er lik netto. Men siden det er damses, frøken Finkel, så kan jo eders få... Eders, ja. Siden jeg er eders, så kan jo eders få 5% på den. Takk. Pro anno. Takk, da skal jeg få et kvart kilo. Kilo. Kilo? Kilo. Kilo er det samme som kilo, det. Ja, det er det, ja. Ja. Jeg bare spøkte, det er det. En har da sin handelsutdannelse. Ja, skal man se og forsøke å emballere varen på en forsvarlig måte. En lite snøre er så godt å ha. Ja, men takk, det greier seg det. Alt for kundene. Ikke noe spare på meg. Ta hele greia di, frøken Finkel. Det er da alt for meget. Vær så god. Kan vårt firma få lov at byde frøken Finkel på en liten forfriskelse? Oi. Friskning, ja. En flaske brus, kanskje? Brugus? Ja, fra E.C. Dahls bryggeri, et sønn, Trondhjem. Ta en liten forfriskelse nå da, frøken Finkel. Ta en ordentlig kurslurk nå da. Det er ikke noe å spare på det her. I all tarvelighet, får jeg vel si. Skål. Takk for fiskningen. Åh, det var da så lite. Kanskje jeg skulle få lov å betale? På grunn av Seben? Betale. Dem som skal ikke betale, nei. Det er alt for meget. Ja. Nei, det er ikke, jeg mener. Ta grønnsepen, frøken Finkel. Vær ondt et lite drops, kanskje, frøken Finkel. Nei, takk. Lite drops. Ta litt drops av deg, så nydelig. Spesielt gode de dropsene her. Vi dem som sa dem nede der, sånn brystkarameller. Kan ta fyll på det, så bare ta et lite linjebrød, frøken Finkel. Fra Størens bakeri. Nydelig kvalitet, jeg så på den. Ta hele kassen, frøken Finkel. Et vinebrød på ferden øker opplevelsen av verden. Takk for grønnsepen, herr Børsson. Takk for besøket, frøken Finkel. Og overbring vårt firmas mest kristelige hilsener til eders broder, sognepresten. Det var trivelig å se dere i butikken. Velkommen tilbake. Kanskje vi ses opp i skogen. Noen til en liten dans, eller hva det skal være. Eller noe i den retten.